Men du har faktisk selv vært med i hovedscenen i forrige sesong, og du gjestet til Hemsingfestivalen i Ørdal, og vi ser her noen bilder hvor du strekker ut noen voldsomme noter. Hva er det? Ja, nei, det var en liten, enkel, liten note som søstrene Hemsing sa jeg kunne være med og kompe. Jeg spurte, jeg vil jo gjerne være med, og det å kompe dem var stas, men det kom altså 17 sider og svarte kryss. Ja, det var en anstrengende affære. Men morsomt å samarbeide med disse to. Fantastisk og inspirerende, og jeg lærte masse om treverk og fioliner. La oss ta et lite tilbakeblikk på noen høydepunkter fra dette programmet vi laget fra denne festivalen i Ørdal. Av kveldskonsertene de finner sted her i vakre Ørdal kirke. Og her det altså kammermusikk av forskjellig slag. Og her ser vi altså hele vennegjengen samlet på avslutningskonserten i Frikarsmia. Men mellom disse to konsertene så har det skjedd mye. Her vi på Noraker gård, kjent for fantastisk rakfisk og kortreist mat. Og her det kammermusikk for festivalpublikummet. Disse unge musikerne, de møttes altså første gang under den store finalen i Eurovisionens konkurranse for unge musikere i 2008, der Elbjørg kom på pallen med tredje pris, og ikke minst, hun fikk også publikumsprisen. Og med i samme finale var den da bare 14 år gamle Anastasia Kubekina. Og vinneren den gang, det var greske Dionysios Gramenos, som også en sentral utøver under årets festival her i Ørdal. Okay, I'm Dionysios. I come from Greece, from Corfu, and I play the clarinet. I'm Nick Schwartz. I'm a double bass player, obviously. I'm from Boston, Massachusetts in the States, but I live in Amsterdam with Anna. I'm Anna Fedorova, a pianist, coming from Ukraine, now living in Amsterdam with Nikki. With him, yeah. And Leah? So I'm Leah, I'm journalist from France. That's you. Come on. My name is Ivan, I'm Norwegian, and I live in Oslo. Great, this is so wonderful to have you here. Oppe på fjellet på Ørdalsåsen ligger Ørdal Fjellkirke. Et vakkert, lite kapell der hyttefolket kommer på ski til konsert. Og her det selvsagt ikke snakk om hverken fristil eller skøyting. Nei, her det kun klassisk stil som gjelder. Så det gått langt? Nei, ikke så veldig langt. 2-3 kilometer bare og hytte rett borte her. Så morsomt, ja, det var veldig gøy. Men det setter pris på festival. Fantastisk. Nå har vi vært der både på åpningen, feståpningen og i går. Ja. Og i dag. Og kan du kombinere det bedre enn dette her? Nei, det helt strålende. Her kommer de, altså. Du verden. That's very impressive, I must say. You are really actually have been skiing to the church. Yes. Yes, amazing. Are you used skier? Or? No, it was my first time in general skiing. Cross-country or downhill skiing, any kind of skiing. What was the most difficult? That you... The beginning. The beginning.
And the elegant downhill hug. Yeah, that yeah, was very nice. Very nice. I didn't know I could ski backwards. For oss er at det alle får fine musikkopplevelser i lag, og at det blir intime møter med stor musikk.